nå, Engel. Nå er du sur. Ja, Barbara er sur. Ja, du er dritsur. Ja. Og nå, din første krangel. Ja. Med Barbara. Kan vi ikke ta det neste uke? Nei, vi skal ta den. Nei, vi skal ta den nå. Ja, vel. Neste uke er det kjærlighet. Ja, vel. Få høre. Ja, jeg skal være påståelig, og så skal jeg slenge dritt. Så mye dritt du kan. Ja. Og be om unnskyldning etterpå. Uten å slå under beltestedet. Uten å begynne å grine sånn som du pleier. Ja, da. Kom igjen, Engel. Kan du bare begynne? Legge dritt. Det er jo ikke noe å si, hun er bare gretten. Ja, si det da, det er fint det. Fin start. Skal jeg gjøre det? Si at hun er gretten. Ok. Du er bare gretten, du. Bra, Egil. Hun satt den. Gretten? Er jeg gretten? Ja. Er du som har pottesur en uke, da, Egil? Potte? Det er du som har vært surest. Jeg er alltid blid, ja. Ja. Jeg ler og... Det er rett om det. Jeg er alltid blid. Ja. Det er det du tror, da. Vet du hvorfor? Fordi du er så mye snever. Snever? Ja, verden din er bare sånn en skylapper. Ja, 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 ja. Egil, nå er det din tur. Må du slenge dritt. Kom igjen. Nå ordentlig. Bæsj. Nei. Ja, Egil. Mm. Ja. Før du begynner å krangle, så må du vite hva du er sur for, hva ja. Du skal krangle om. Ja, men jeg er ikke sur, det er hun som er sur. Ja, men du er, hva er det som plager deg da? Nei, men... Nei, for eksempel sånn som hvis det er mange andre der da, ja. Og så da er det det samme med meg da, for da er det bare de andre som er spennende og sånt. Og du tenkte den festen du var på? Ja, for eksempel den. Og så sa hun at hun lufta, hun er mann, hun er mann, så sa hun at hun lufta, hun og så sa hun... Egil. Ja. Egil, følg med da. Hva er det du synes da? Hva er det som er rettferdig? Nei, jeg synes hun kan be om unnskyldning. Hun? Ja. Ikke du? Nei. Nei, for at... For at hun var så ekkel på denne festen. Hvis du husker når hun drev og roppet seg sammen med de kameratene mine og lo av meg bak ryggen min, ja, okay. Det var godt. Ja, ja, ok. Prøv det. Mm. Prøv det da. Si at hun skal be om unnskyldning. Ja. Se hvordan det går. Kan kanskje be om unnskyldning, Barbara? Jeg? Ja. Skal jeg be om unnskyldning for at du er snever? Nei, fordi du var ekkel på festen. Åja, så jeg skal be om unnskyldning for at du oppfører deg som en tulling? Nei, for at... Hæ? Er du klar over hvor flaut det var for meg, eller? Å stå der og være kjæresten din når du oppfører deg som Oluf, og bare stå der og etterlig med meg og sånn. Oluf og en Emma, du var ute på feske. Han andre fyren, han var mye morsommere, og så skulle du ta av og kuppe hans show. Det er så typisk deg, Egil, bare for at du ikke er i sentrum av deg selv. Vet du hva, du skal være glad oppe at noen vet at du har sikt fra at du er litt teit på deg. Egil, hør jeg etter deg. Du bare vet ikke. Nå jeg begynner å angre på at jeg hele tatt gidder meg. Egil, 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 ta av deg. Det blir ikke noe krangler dette her, du må være med du også, ikke sant? Jeg må stå der alene og du bare står der. Jo, vet du hva? Du sover sammen med deg. Du skal være ordentlig, du er noe her, du skal bli bra. Det er noe til, det er kjempebra. Egil. Ja? Du skal krangle. Ja, jeg prøver det. Du må ta i litt, slenge litt dritt du også. Ja, jeg skal gjøre det. Finn på noe selv. Ja. Litt rødhåret dolle. Ja. Tosk. Tosk selv. Ikke herre med, Egil. Nei. Du er så dust du at jeg tror ikke du skjønner hvor dust du er en gang. Jeg er ikke så dust at jeg trenger å bruke 2 timer på å sminke meg før jeg skal i butikken i hvert fall. Eneste du tenker på er øya dine og sminke og se bra ut. Ja. Utseende. Hvis jeg hadde sett det som meg, så hadde ikke jeg turt å gå i butikken en gang, Egil. Kom igjen. Butikk kan jo være selv. Neida, Egil. Ja. Da må du konsentrere deg med krangeren. Vær litt poengtert. Ja. Nå har jeg noe, tror jeg. Ja. Vi som er klassiske stil i utgangspunktet, vi trenger kanskje ikke å gjøre så mye med utseendet vårt. Ja. Sånn. Sånn, Egil. Nå har du fått ut litt gruff. Lag dårlig stemning, og nå kommer blidgjøringsfasen. Ikke sant? Nå skal du be om unnskyldning, si at alt er din skyld, sånn som smelter pikehjerter. Kom igjen. Vet du hva? Jeg har ikke tenkt å smelte noe som helst pikehjerte, i hvert fall ikke det der. Jo, da, Egil. Det er ikke sånn som dette her jeg hadde tenkt meg det skulle være av dame, altså. Det er sånn det er, Egil. Det er en del av pakka med. Ja. Hva er det du har tenkt deg, du da? Nei, jeg tenkte meg noe helt annet, jeg. Ja. Ja, vel. Ja, det er ikke sånn, Egil. Egil! Egil! Barbara, ja. Hei. Ja. Du holder på. Jeg drømte litt. Ja. Men det er bare å glemme en sånn drøm, i hvert fall. Ja, nå skal du be om unnskyldning. Nei, det gidder jeg ikke mer. Det er slutt. Neida, Egil. Jo. Når du er sur. Jeg har glemt hvordan det var å være den glad-Egilen jeg var, ja. Glad-Egilen du var? Barbara, det er slutt. Nei. Ja. Er du sikker på dette her, Egil? Selvfølgelig er det slutt. Ja. Nei. Nei, men. Det er nok det. Dette synes jeg var veldig trist, Egil. Er du sikker på det er dette du vil? Ja, jeg tror det er beste. Ja, ja. Nei, vi får bare gi oss da.